på ligning 7-15, hvis alle slår opp på 7-15 på side 180. På side 180. Ligning 7-15. Så da står det F, og så 3 S-er, og så går det en F på slutten. For det skal være 5 selvfølgelig begivenheter her, eller 5 hendelser, og da skal det være en F på slutten her. Og det gjelder både her, og jeg tror også det gjelder her oppe, på 7-14 og 7-15 på slutten her. Så hvis dere fikk med dere det på 7-15 og 7-14, der skal det være en F for Finn helt på slutten her. En ekstra Finn på slutten der, og på slutten der. På 7-14 og 7-15. Og 7-10 blir det også sagt her fra observante folk. Der ser du helt på slutten der, på 7-10. Ok, så det skal i hvert fall være, det har kanskje vært, den har vært der, ja. Det er ikke så veldig farlig da, for det skal i hvert fall være 10 forskjellige, og så er den siste skal være, hvor kan det være den da? 2 F i starten, ja, der, så det er ikke der. Ja, det skal i hvert fall være en F-T inn i bildet her da, det er ikke så veldig farlig. Dere ser på hovedpoenget at det er 10 forskjellige, og vi skal prøve å finne ut og korrigere det her skikkelig etter hvert. Det var den ene korreksjonen. Den andre korreksjonen, den er på side, kan vi se nå, før vi gjør det, så ser dere her på side 181, så ser vi at det er 2 parametre som skal til for å spesifisere en binomisk formel. Det ser vi på side 181. Og på side 181 så ser vi at det er 2 parametre som skal spesifiseres, og det er Nils og Petter, altså antall forsøk og suksessannsynligheten. Så hvis vi går da på side 252, altså den oversikten, på side 252 kan vi slå opp der alle sammen. 252. Side 252. Der skal det selvfølgelig være Nils, og det skal være Petter. Så på side 252, der skal det selvfølgelig være binomisk. Den er Nils og Petter avhengig, ikke mye og sigma. Det er undertegnet, så har jeg gjort en skrivefeil. Det er på side 202 og side 253. Begge de to sidene. Så det kan vi gjerne korrigere med en gang. Og den formelsamlingen som vi holder på å lage nå i disse dager, der skal jeg prøve å få med alle disse korreksjonene her, slik at det blir riktig i formelsamlingen. Så på side 252 og 253, der er den binomiske øverste venstre, skal korrigeres Nils og Petter. Jo da, altså det med forventning, det gjelder ikke, nei. For det vi skal komme tilbake til, det er at produktet av disse her blir forventninger. Slik at du kan stryke det vi sa i sted. At du sa det vi gjorde sånn da, at det her var e av x. Og det her var standardavvik. Det gjelder ikke da, så det kan vi stryke vekk, beklager det. Så for binomisk, men for det andre vi har skrevet var riktig, men akkurat for binomisk på disse to sidene, så var det ikke helt riktig. Det beklager jeg. Som sagt, det her korreksjonen skal jeg få med meg på formelsamlingen som vi nå sitter og jobber med om dagen. Ok.
Så da har jeg litt å skrive opp da på side 181. Da har jeg litt å bare skrive opp hva vi mener med at en stokastisk variabel er binomisk fordelt. Og legg merke til en ting. De objekter vi hadde. Punkt 1 var observasjoner. Det var første type objekt, og andre type objekter var mengder, ja, A og B. Og det tredje og siste var stokastiske variabler. Og det er stokastiske variabler, at en stokastisk variabel, X, har en sannsynlighetsfordeling. Da skriver jeg det veldig kort med en sånn bølge, og at den stokastiske variabelen er store X, ikke lille X, men store X, at den er binomisk fordelt. Og da skriver jeg her bin, og så de parametrene som er. Og de parametrene som er for en binomisk, som sagt, det er Nils og Petter. Antall forsøk og suksessannsynligheten. Så en binomisk fordeling, den ser sånn ut matematisk. Først så er det binomialkoeffisienten foran, nx, n over x, som sier altså at vi teller opp antall mulige kombinasjoner å få ting på. Og så ganger vi med sannsynligheten for at en spesifikk ting skjer. Det er jo altså suksessannsynligheten opphøyd i antall suksesser, gange fiaskosannsynligheten opphøyd i antall fiaskoer. Og fiaskosannsynligheten var 1 minus p, og antall fiaskoer, det var selvfølgelig antall totalt minus antall suksesser. Syns dere det er naturlig at binomialkoeffisienten x over n inngår i binomialfordelinga? Syns dere det høres rimelig fornuftig ut? Så det kan vi gjerne ha som en huskeregel, nemlig at binomialfordelinga, der inngår binomialkoeffisienten. Og så ser vi da på side 181 at den er skrevet ned, og vi har også gjort en symbolforklaring, at x er antall suksesser, for eksempel antall mål av 5, hvor mange skårer vi, og det her er antall forsøk totalt, og binomialkoeffisienten, det er egentlig bare kalkis vi bruker for å regne ut den. Matematisk så er det dette her, men det trenger ikke vi å tenke så mye på. Da, hvis vi ser på et eksempel som er på side 183, det eksempelet har jeg ikke lyst til å gå gjennom for dere, det har jeg lyst til at dere skal se på selv. Men det som er hovedbusinessen her, er det at det er det jeg har sagt, at suksessannsynligheten her, det er 25, fordi at vi har en skåringsmulighet. Den gir faktisk et mål i 25% av sjansene. La oss si at det er noe vi har funnet ut. Og her er x, som vi definerer her, er antall mål som skåres i løpet av en 4-skudd-sjanserskamp. En 4-sjanserskamp. At du får 4 sjanser i løpet av en kamp, og det er 25% for at du skårer på en sjanse. Hva er da sannsynligheten for at vi skårer mål, og hvor mange? Og det skal vi regne ut her. Men jeg har heller lyst, og det kan dere se på selv, jeg har heller lyst til at vi skal gjøre det eksempelet på side 183. Med 186, så hvis vi slår opp på eksempel 4 på side 186, for det er et revisjonsspørsmål som er kanskje mer relevant for flere av dere. Så la oss se på det, for der ble det ganske mye teori. Eksempel, side 186. Vi gjør et tilfeldig utvalg av 150 bilag i en revisjon. Dette tilfeldige utvalget på 150 er slik at sannsynligheten for at
at et gitt bilag har feil, 2%. Og hvis vi ser på det her, da, så ser vi at det vi nå har n lik 150. Vi gjør altså her 150 forsøk. Og når vi gjør 150 forsøk, så ser vi at suksessraten lik 0,02. Altså suksessraten, det høres kanskje litt rart ut at suksess å finne en feil. Men suksessen ligger jo at vi har funnet det vi er på jakt etter. Eller en feil i dette tilfellet da. Så det, at en, det å finne en feil en suksess, det høres kanskje litt bakvendt ut. Men som sagt, det her jo bare navn. Det jo hva vi kaller suksess og hva vi kaller fiasko, det for så vidt bare navn i slike sammenhenger. Det, hovedsaken at vi har en enten-eller-situasjon. Enten så finner vi feil, eller så gjør vi det ikke. Og hva vi kaller suksess og hva vi kaller fiasko, det ikke så veldig farlig. Vi kunne kalt det utfall 1 eller utfall 2. Så vi husker det at det vi skrev her i forrige time, om at vi har to mulige utfall, da skrev vi med blått at det var en enten eller situasjon. Og det det som hovedpoenget, og dette her en enten eller situasjon. Enten så finner du feil i bilaget, eller så gjør du det ikke. Og så definerer vi oss en stokastisk variabel som er antall bilag med feil av de 150 som vi trekker. Av 150. Altså når vi gjør en forsøksserie på 150 forsøk, så kaller vi x den stokastiske variabelen som sier antall bilag med feil av de 150. Og hvis vi ser her, så det vi skal finne nå, det å p av ingen feil. Ingen bilag. Og hvis vi ønsker nå å finne ut hva er sannsynligheten for at vi tar alle disse 150 forsøka, og vi faktisk ikke får et eneste bilag med feil. Hva er sannsynligheten for det? Det det oppgaven spør etter. Og hvis vi skal oversette det her fra norsk til matte, for den metoden relativt universell. Det var steg 1. Hva er det her lik matematisk sett? Hvis vi skal oversette dette her fra norsk til matte. Det er helt riktig. P av store x lik 0. Og det store trikset for å greie å oversette fra norsk til matte, i hvert fall i sånne sammenhenger med stokastiske variabler, det rett og slett å se hva den definert som. Så det å finne at det ingen feil av de 150. Ingen feil? Ja, men det betyr at x er lik 0. Ja, men da setter vi inn da her. Skal vi se, kanskje vi kan få dette her oppe. Da setter vi inn i formelen. Da setter vi inn Nils på x gange p i x til 1 minus p i x minus n er lik. Hva er n her? 150, x'en er 0. P er 0,02, opphøyd i x, og vi skal finne 0. 1 minus 0,02, opphøyd i... Ja, nå har jeg gjort en feil her, tror jeg. Skal ikke dette være n minus x? Hva som gjorde at jeg så at det var feil der? Ja, for jeg kan ikke ha noe negativt her oppe. For da blir det her 150 minus 0. Det her er kalkesarbeid, men faktisk vil påstå at vi kan nesten gjøre det her i hodet. Hva er 50-100, og dere trenger å bruke kalkes på det? Nei, 50-0. Det er 1. Dette her. Når det står 0 etter en sted, så er det her alltid 1.
Kan 0,02 opphøye til 0,3? Prøv på kalkusen da, det skal få lov til det. 0,02 opphøye til 0,3. Noen sier 0. Er det noe du tok i hodet, eller noe som kalkusen sier? 0,02 opphøye til 0,3 er 1. Og den her, det må vi ta i 1 minus 0,02 opphøye til 150. Hva blir det? 0,0483, stemmer det? Ja, og da 1 ganger 1, så jeg bare satt to strek under svaret her i. Ja, jeg kan kanskje gjøre det skikkelig nå. 0,0483. Sånn. Hvor mange prosent er dette? Ja. Så knappe 5% sannsynlighet er det for at vi gjør 150 forsøk, og ingen av dem er har en feil. Så vil jeg gjøre en oppgave til det. P av minst 2 med feil. Og nå må vi igjen bruke vår universale metode. Vi må oversette det der fra norsk, i hvert fall sånn halvnorsk, da, halvmatematisk, og til ekte matematisk. Og hva blir det? Minst 2. Altså 2 eller flere feil. Hva må x-en være da? Større eller lik 2, ja. Som så p av x er større eller lik 2. For det å ha minst 2 feil, når vi trekker 150 stykker, og at det skal være minst 2 feil av de 150 vi trekker, det er det samme som å si at x-en skal være større eller lik 2. For minst 2, da skal også 2 være med. Minimum 2. Er det noen som har lyst til å fortelle meg hva jeg har gjort her? Er det riktig først og fremst, det jeg har gjort? Ok, dere mener det er riktig. Hva er det jeg har gjort da? Trekker fra det eneste ledet som ikke er aktuelt. Det er helt riktig. Altså sannsynligheten for at det er minst 2. Det er samme som 1 minus at det er mindre eller lik 1. Det er jo komplementsetninga dette her. Så vi skal prøve, jeg vet ikke om det er så godt pedagogisk, men hvis vi teller, her har vi en tallinje, så 0 her, 1, 2, 3, 4, og så går den her bort uendelig. Minst 2, det betyr at vi er her. Så det at vi er 2, sannsynligheten for å være her, kaller vi P av x er større eller lik 2. Så det er herifra og ut. Det er komplementsettinga jeg bruker her. For det er det samme som 1 minus sannsynligheten for at vi ikke er der, og sannsynligheten for at vi ikke er på det grønne, ja, da må vi være her 0 eller 1. Sannsynligheten for å ikke være i det grønne området, fra 2 eller oppover, det er jo samme som hvis vi ikke er her, da må vi være her. Men det er jo mindre eller lik 1. Det er jo samme som at x-en er lik n kan være lik 0 eller 1. De to mulighetene vi har.
Minus og pluss gir minus. Det är riktigt. Och det är en C att vi kan först plussa fra dessa här och så trekke fra etterpå. Det är helt riktigt. Det kan ni också göra. Bra. Det vi ska göra, ta en och trekke fra hele det där. Man hele det där. Det är ju samma som hele det där. Så når vi løser opp parentesen her, så blir det minus foran der, den er grei. Men minus og pluss gir minus. Det er en felle jeg ikke har lyst til at dere skal gå i. Så da blir det en minus sannsynligheten for at det ingen feil, minus sannsynligheten for at det en feil. Og det blir 80%. Så er sannsynligheten for at det minst to med feil, det her, det også 80%. Nå skal vi se om vi har fått med oss det jeg sa innledningsvis i den oppgaven her, i den timen her. Dette er situasjonen. Finn e av x. Hva er det vi skal finne her? Hva er det oppgaven spør om? Vi skal finne forventninger til hva for noe? Vi skal finne forventninger til alle x-ene, det et forslag. Det ikke helt rett. Jeg har lyst til at vi skal bli litt mer precis. Finn e av x, hva det e av x betyr her i eller revisjonsmessig sammenheng? Hva det betyr i det virkelige liv, e av x? Forventa. Yes, det helt rett. Og det skal jeg si så høyt så alle hører det. Det forventet antall bilag med feil når vi plukker ut 150 stykker fra den store urna vår. Så det, gitt at vi har en kjempedigre urne med veldig mange bilag, og sannsynlighet for at et gitt tilfeldig trekk inneholder et bilag med feil er 2%. Hva er da med det som utgangspunkt? Og at det gigantisk stor urne, kjempedigre urne med veldig mye kula. Men vi skal gjøre, jeg tror vi vil tegne opp akkurat det her sånn. Sånn. Og så tar vi her N lik 150. Her hadde vi en annen bokstav før, så var S. Så du ser at det litt forskjellig notasjon. Og det beklager, men
Alle bruker det, så da må jeg bruke det. Boka gjør det, og alle andre bruker det. Men hovedpoenget at N her 150. Og da, nede i bassenget her nå, så har vi nå P lik 0,02. Og det at vi har P lik 0,02 her, det betyr at vi vet at sannsynligheten for å trekke et bilag her og få et bilag med feil, 2%. Hvis vi da gjør 150 sånne trekk, hvor mange av de 150 forventer vi da skal være bilag med feil? Og da spørsmålet, hvordan skal vi angripe dette her? For vi har jo i alle fall i øving 4 så holder vi på å regne ut e av x, gitt at vi har en tabell. Så hvis vi har en tabell, så bruker vi det her. Men når vi har en sannsynlighetsfordeling og en formel, da trenger vi egentlig bare parametrene. Og hvis vi slår opp på side 100 og hva det var, 252 igjen, var det det? Den der oversikten. Og la oss gå helt nederst på side 153 kan vi faktisk gå inn på. 153. Så det sannsynlighetsfordelingen når vi har en binomisk fordeling. Den ser sånn ut. Og vi vet nå at vår x, den binomisk. Her nå. Den binomisk. Du kan skrive opp det eksplisitt. At vår x her, den binomisk. Og hva vår Nils i tilfellet her? Det 150. Og hva vår P? 0,02. 0,02. Og hvis vi ser på den røde for eksempel, hva tror dere forventningsverdien eller tyngdepunktet for den røde? Tida, det tror jeg også. Gitt at den røde har Nils lik 10 og P lik 0,5. Hva tror dere, hvordan finner vi forventninga av det der, tror dere? 20 ganger 0,5, ja. Her skal vi finne e av x når vi har en formel. Og vi vet at x-en blir binomialfordelt med Nils lik 150 og p lik det der. Frem med kalkis. Svaret 3. Hvis vi går på side 252, den andre formelen der, så ser vi det helt nederst på side 252, at her jo e av x-formel for en binomisk fordeling. Det der formelen for forventningen til en binomisk fordeling. Og hvis vi spør om usikkerheten av variansen da, hva denne? Ifølge formel, Nils ganger P ganger, hva som står? 1 minus P. Ok? Er lik
150 gange 0,02 gange 1 minus 0,02. Og det gir, når vi setter inn formel, 2,94. 2,94. Hvis vi har hatt en tabell derimot, en også husker formelen for varians, ifølge definisjonen, hvis vi har hatt en tabell. Først var det en summe, i lik 1 til n, dersom vi hadde tabell, og så var det avviket i andre, var det ikke det? Og det var xi minus e av x, opphøyd i andre, gange vekta eller tyngden, som var sannsynligheten. Det her var når vi hadde tabell. Da er verden litt tungvint, men da kan Excel hjelpe oss. Men her, når vi har en spesifikk sannsynlighetsfordeling, da er det enkle formler for dette, basert på parametrene. Og det er det som er så bra med den oversikten på side 252, at hvis vi ser nå på også hypergeometrisk, så ser vi helt nederst på side 252 at det her er et tilsvarende formelverk for hypergeometrisk, et tilsvarende formelverk for lambda, og se hvor enkel den var da. Lambda. Nei, på Poisson-fordeling, det er jo bare lambda. Dette her er formelen lambda. Lambda. Og for normalfordeling, så er det bare my og sigma i andre. Så det betyr at hvis vi bare kjenner parametrene i sannsynlighetsfordelingene, så vet vi umiddelbart både forventning og varians, bare ved å sette inn tallene. Fryktelig mye mindre arbeid enn om vi har en tabellsituasjon, sånn som i øving 4. Da har vi med å sette inn ledd for ledd, og blir ganske store, lange uttrykk og lett å gjøre feil, men som sagt, Excel kan hjelpe oss. Dette er den store nye dimensjonen i kapittel 7, som vi før ikke har vært med på i de foregående kapitlene. Hvis vi går på side 190, så ser vi det på side 190, at her utleder jeg å forklare hvorfor det er sånn at forventningsverdien er bare Nils gange Petter. Det utleder jeg på side 180, og det har jeg lyst til at dere skal lese selv. Det som er litt utfordringer, og det som er litt av det som gjør det kanskje spennende og artig å gå på en høyskole, det er det at for at dere skal forstå hvor ting kommer fra, så er det ofte sånn at folk bare tegner og forteller hvordan det er. Men da får dere ikke alltid den djupe forståelsen av hvorfor verden er slik det er. For det jeg har sagt nå, det er at jeg har bare fortalt dere at Nils gang, at n gange p er forventninger. Du bare gjør det, så får du rett svar. Og det ser rimelig ut, vi ser bare på figurene at det stemmer, og da har vi liksom rettferdiggjort at det er sånn, og vi forstår det intuitivt. Men for at dere som nå går på en høyskole, skal også få en djupere forståelse av det her, på et litt mer grunnleggende nivå, slik at det ikke bare blir en husk, og så glemmer du det, for hvis du forstår ting, så husker du 10 år etterpå. Hvis du har det ren hukommelse, da vil du føle det senere og glemme det. Men er det forståelsesting, så har du det nesten som å sykle. Du har det liksom med en gang. Og hvis du leser side 180 selv, der ser dere begrunnelsen, den vitenskapelige begrunnelsen for utledningen, om du vil, for hvorfor e av x er lik Nils gange p.
Jeg tror ikke jeg har lyst til å bruke tid på det nå, men jeg vil at dere skal lese det selv, og jeg skal også se om jeg kan paste en link til når jeg utledde dette her i fjor. For da gjorde jeg det faktisk på tavla, og det har jeg ikke tenkt å gjøre i år. Det overlater jeg til dere å se på dette selv, og jeg skal se om jeg kanskje greier å klippe ut akkurat de 10 minutter der jeg gjorde det på tavla i fjor, og så paste det på Facebook-linken vår, og så kan dere se det. Men jeg vil at det viktigste for oss nå er å få verdensbildet, at vi går, tar romskipet ut sammen og forstår den fundamentale forskjellen på når vi har sannsynlighetsfordelinger, sånn som det her, og når vi har tabeller, sånn som det her. Det er det viktige, og så overlater jeg litt av de tekniske detaljene til dere selv. Når det er sagt, jeg blir her nå i neste timen og hjelper dere med øving 4 sammen med Galina.